vintertur med ski, pulk og telt noe som frister? Men så vet du kanskje ikke helt hva som skal til for å reise på vintercamping. Jeg har vært der selv, og jeg vet hvor vanskelig det kan være å finne svar på alle de spørsmålene en kanskje lurer på i starten. Men nå nærmer seg årets tur over Hardangervidda, og i år skal vi med 2 spreke kompiser, men som ikke har så mye erfaring for vintercamping. Jeg tenkte derfor at dette vil være en fin anledning til å dele litt av mine erfaringer med å lage en liten kortfilm som viser hvordan jeg går fram i forkant av en vinterekspedisjon. Eller kanskje du allerede har kontroll på dette og helst bare vil se turfilm. Da går det an til å gå inn og finne filmen fra i år, Hardangervidda 2024. Eller så ligger det også en del andre filmer på kanalen min, for eksempel solokryssing av Hardangervidda fra 2023, eller grønlandskryssinger fra 2022. For min del blir dette 4. året på rad at jeg krysser Hardangervidda, så da blir hovedmålet i år å prøve å sørge for at jeg klarer å gi deg en god opplevelse. Det er mye som skal planlegges og organiseres i forkant av en vintertur. Og en av tingene som er ekstra viktig for min del, er å kunne vise deg hjemme at jeg har gjort gode forberedelser, sånn at de også klarer å slappe av når jeg er på tur alene, uten dekning. Om noe mot all sannsynlighet skulle gå galt, så har da de hjemme full kontroll på den planlagte ruta og de planlagte alternativene til ruta, sånn at en vet hvor hen en skal starte og lete. Jeg starter god tid før turen med å lage ruta og lage alternativ til ruta, eller alternativ som jeg kan velge underveis på turen. Dette gjør jeg i kartprogrammet til Garmin som heter Basecamp. Her kan jeg opprette rute og merkepunkt, og så lager jeg GPX-fil som jeg laster over på GPS-en etterpå. Du kan også finne en del ruter på for eksempel ut.no, der du kan laste ned GPX-filer og laste inn på GPS-en. Når det gjelder varighet, så planlegger jeg vanligvis med rundt 20 km om dagen, eller 2,5 til 3 km i timen, inkludert pausene. Og så legger jeg alltid inn noen sikkerhetsdager på slutten, for det er alltid bedre å planlegge med litt for mye enn for lite tid. I tillegg så ønsker jeg å kose meg på tur, og det er dumt å legge opp til et slit som gjør at ikke du har overskudd og faktisk nyter naturen. Togbillettene blir vanligvis tilgjengelig ca. 3 måneder før turen. Det kan derfor være lurt å legge inn en påminnelse i kalenderen ca. 90 dager før turen starter, sånn at du sikrer deg plass på det toget og den avgangen som du ønsker. Gå inn på vy.no, legg inn hvor du ønsker å reise ifra, velg hvor hen du ønsker å reise til, ønsker dato. Jeg legger alltid inn et tidlig tidspunkt, sånn at jeg får oversikt over alle dagens avganger. Velg antall reisende, og husk å legge til en sykkelbillett, da det kreves bestilt sykkelplass for å få med pulken på toget. Og må jeg bytte avgangsstasjon, da det er buss og tog til Arna, og ikke mulig å bestille sykkelbillett fra Bergen på avreisedatoen vår. Velg ønsket avgang. Velg den billetttypen du ønsker. Og så logger du inn og betaler billetten. Husk også at pulken skal være merket med destinasjon når du laster den på toget. Buss hjem igjen pleier jeg normalt sett å bestille et par kilometer før Haukeliseter når jeg får telefonsignalet, eller når jeg kommer ned til Haukeliseter. Men jeg tenkte at jeg kunne vise hvordan nå når vi først er inne på temaet. Gå inn på norwaybuss.no. Velg hvor du vil reise ifra.
Velg hvor du vil reise til. Legg inn dato. Velg antall reisende. Det er ikke sikkert du får opp så veldig mange alternativ, men velg ønsket avgang. Og så logger du inn og betaler billetten. Du kan og bør også bestille spesialbagasje på pulken, men om ikke du gjør det på nettet, så kan du også betale for denne og bo på bussen. Jeg kontrollerer alltid iskartet på varsom.no for å bekrefte at isen er trygg i det området jeg skal på tur i. Sjekk når iskartet ble oppdatert, og kontroller isforholdene for de høydene du skal ut på turen. Det er viktig at du fortsatt er forsiktig og gjør egne vurderinger underveis på turen, og at du husker på at det ofte vil være tynn is eller åpne elver i inn- og utløp av vannet. Jeg kontrollerer også alltid skredkartet til varsom.no for det området jeg skal på tur i. Det er alltid bedre å sjekke en ting for mye enn en ting for lite. Og husk at mye av sikkerheten på tur ligger i gode forberedelser. Det neste på lista er å pakke alt en skal ha med seg på tur. Det er mye både mat og utstyr som skal pakkes med. Jeg har satt sammen en liten film som viser alt jeg pakker for å kunne klare meg og kose meg på vinterfjellet i 10 dager. Legg merke til at jeg pakker både mat og utstyr i forskjellige farger på pakkeposene, så at jeg alltid har kontroll på hva utstyr som er god. Dette gjør at jeg slipper å bruke unødvendig mye tid på å lete etter det jeg trenger for pulken når det er surt vær, så gjør at ikke du ønsker å stå ute i lengre tid enn du trenger. Da er det klart til å reise til startpunktet, som i denne forbindelse er Finse. Alt skal nå være ferdig pakket, og med noen mindre justeringer er det nå klart for å løfte pulkene i bilen, og så reise til togstasjonen. Jeg reiser normalt sett i ekspedisjonsklærne og med et par gode joggesko. Er du klar? Ja, nærmer oss klar. Kristen da? Jeg er klar. Nå er det bare å få pakka i pulken og komme seg til Arna stasjon. Pulkene veier en god del når de er pakket for en ukes tur. Og jeg har derfor laget til en rulle på pulken for lettere å transportere den mellom bil og tog. En er selv ansvarlig for å laste pulkene på toget og for å sikre dem på toget. Framme på Finse er du også selv ansvarlig for å løfte pulken ut av toget. Venterommet på Finse er perfekt å nytte i forbindelse med å få klart pulkene og utstyr for tur. Da tenker jeg på å få satt sammen teltstengene, få dem i teltet og pakke teltet i teltpose, få blåst opp madrassene og organisert Arctic beddinger, fylt vatten på flaske og termos, kle på seg for tur og siste toalettbesøk før turen starter.
Da har jeg kommet gjennom det jeg hadde tenkt å dele I forbindelse med planlegging og organisering av tur. Ta gjerne en titt på en av de andre filmene på kanalen min, og så det veldig kjekt om du ønsker å følge eller abonnere på kanalen, sånn at du får et varsel neste gang jeg legger ut en ny film. God tur!